Hello guys, OG Gamers. I just came in a game with a Galaxy, an OG Galaxy skin, I swear to God. I came into a game. Hey! That's all I got. I'm in an OG lobby, man. Skull Trooper, no, Skull Ranger. But it was a Galaxy skin, an OG Galaxy, who killed me in Coral Castle, okay? Should I show you guys? It's a Galaxy skin, like an OG one. You could get by playing a mobile. He killed me somewhere here. And quarreled. Let's find him. Yeah, I'm back. My controls like out of battery. I saw an OG Galaxy here. Like, oh my God, my holy God. Let me find that guy. Shockwave. No, what am I doing? I'll call myself a G-Raider. There was a Galaxy skin. Sharks exist! Sharks still exist! I thought they were vaulted, man. I thought it was vaulted. But it is not gone. I'm lagging a little bit, guys. Why am I on 20 ping? And I'm 40 FPS. 40 FPS and 20 ping. Sharks again? No. I'll never go to sharks ever again. No. Person there? Oh. Oof. Got a new glide for Reaper Raven only because of the kill. Save me. The shark's evil. Like the devil in animal. Why can't I hit the shark? Gee. Dude. I just met a Galaxy skin. Like, what? I found a Galaxy skin. Like, I swear. I found it. I showed my mom it. And once I came in a game with two iconics. Like the K-pop iconics, you know? You know who they are. Hello, G. I hit him. Hit him blue, he's not cracked. If they said green or better, it's like Solar Rumble Siphon, you know, guys. Why am I in a game with so many good skins? I'm in a game with sweats, man. What's Solar Rumble like, man? It's like the best game mode ever. I came in a game with a Galaxy, Recon Expert, a Skull Ranger. I don't care about his bad or good, but I came in a game with... Luckily, it's wet. Oh, Shadow. I think they moved. He got AR. But I swear it was a Galaxy skin. There was... Galaxy here. In the... Galaxy skin. Like... Guys, we have to find the Galaxy, guys. I've only done 4 kills, but the goal is to get 20 kills, right? Goal 60 right now. What? Who
can get so many kills. I cannot get that. I can get like 20. Sorry if I'm a bad one. My sensitivity, my controller. It's just... That's a galaxy, guys! That's a galaxy! You're seeing a galaxy! You're seeing a galaxy! That's a galaxy! Panther Dayton 77! Panther Dayton 77! Panther Dayton? I'm on my Adam! Guys. I'm Adam. Panther Dayton? He has a galaxy skin, you saw that. Panther Dayton 77. That's a galaxy. That's an Xbox. That's an Xbox player. Look at his G, man. Wait! Oh, it hit his revolver. Why didn't he die there, man? Oh my god! I came in a game with a galaxy. Please, my friends, don't tell me I'm flexing. I'm not trying to flex. I'm not trying to be... I feel like I caught the luckiest thing in my life. A galaxy. Like an OG galaxy. You saw it. The galaxy. I dinked him in the head. Like OG is everywhere, man. Siphon. Oh, it's Siphon. Crap. No! It was a kill goal, still 60, right? Panther Dayton. No! Oh my god, I'm just as bad here. Just please still, please say sub to me. Please. I'm trying to do it for a living, my guy. Just don't show hate to anybody. It might come to back to you guys one day. No! No! Coral is gone. You saw the galaxy skin, you saw the galaxy skin. There's no way you cannot trust me. There's no way you cannot trust me. You saw the galaxy. Trying to meme, right, galaxy? Where's the galaxy? He was here, someone was here. Yeah, G. I'm a land of that stair, man. Now my videos have been better than before. Like my videos before, I did not know how to like film it this way. I'm doing it right now, you see, like full gaming gameplay screen, but I had to use my phone for it before. I did not know how to like broadcast or film from my console, you know. But don't blame on me then. But I'm not a bad creator. Let me invite my friend. Peace Daniel. Maybe you can join Peace Clan or Epic Gamers Clan. Sorry, Greenface and all my friends who is in my clan, but I'm not trying to have a clan war. Shockwave, out of here. Get the heck out of here, man. He's boxing on like he is not going to be the new season's front page. Where is the galaxy? Man, Panther Dayton. Panther Dayton is galaxy skin. Like, I mean it. He cannot be toxic. No, he was 8 HP. I will invite him. Gold stole 60, guys. I guess soon the zone will be in the water. The galaxy!
first time I came in the game with an OG, man. With a real OG. A real OG. Shark? What the heck am I trying to do, man? He's trying to use a recycler on me? That shark. Sharks are not vaulted. Huh? Really, sharks are not vaulted. I'm not trying to kill a shark today. Gee. Cause they're trying to like a cut G. Hello, shark. Hello, customers. I'm scared of sharks, you know, IRL. Oh, sharks on. I killed a shark. No SMG? No, my SMG's gone. No, my SMG. Where I go, long range bow, man. Dude. These sharks are not even gone. Many people says, including me, sharks are gone, finally. I love sharks. I did not want the sharks. I did not want sharks to be vaulted, you know. They were so good. You get infinite good loot. I'm a vaulted. Headshot! Let's go! Baby! I'm not landing in this area. Are you coming? Such a cudgy. Trying to box me like a... I have that skin! I have that skin! Is my family playing with me, G? Jeez! This is... What? The glitch? The bracer? Hey, G? No! Where's the Panther Dayton? Panther Dayton. Panther Dayton! Panther Dayton could not leave the game. Is that the galaxy? You guys saw the galaxy in a video. You saw the galaxy! You saw the galaxy! No, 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 don't kill me, kill the shark. They're way more hostile than humans. A, it's Typhon as well. If you guys did not know, it's Typhon. Hey, shark. Hey, why are not hostile against us? Sharks has been the worst animals. We did not play second, actually. We did not play second place, you know. We did not place second place. Green or better? No, it's fake. I found gray weapons. A gray makeshift shotgun. Shotgun. God! Jesus Christ, I just got the OG. I just found the OG skin. Skin matches it since it's like a galaxy theme. What skin could be galaxy themed? Could it be war? Galactic? Maybe I'll join Blame Gamer. I'm speaking English. Hello? Hi. Hi. Yeah, I log in YouTube video now, is that? Oh, okay. Yeah, also jag kom in game med en OG Galaxy skin. Med en OG Galaxy skin. Är det sant? Ja, helt sant. Helt sant. Därför lagar jag videon och därför lagar jag en video. Bara på den Galaxy skin jag fått. Jag har fått den 2 gånger. Oh my god. Vänta, vad sa du? Vad ni gjorde det? Jag har fått det helt randomly. Sånn, du, utav... Da har jeg bare én ting å si. Ja. Vent.
Ja, jag sa det. Okej, sedan jag fick den nya glidern till River Raven så checkar jag nästan Galaxy glider. Jag bara lurer på vilken skin och combo passar till det. Filmer du då? Ja. Nå? Okej. Vilken skin är det? Det är borde jag lite. Eller borde jag fortsätta lite rätt? Orange, ja. Det ser lite kul ut faktiskt, men vad är det svettigaste skin du har? Jag svettar, syns att jag svettar när jag brukar den. Eller nej, du är du var namnet igen. Vänta, vad sa du? Vad var namnet igen? Vänta, vad sa du igen? Vad var namnet ditt? På YouTube? Han är med någon av det äkta namnet ditt. Ja, det är Vishav. Vishav, okej. Ja, det är det jag heter. Nej, du, kan du bruka... Kan du gå tillbaka och bruka det där skinnet du brukade i stad? Aura? Ja, för vi sa att Aura är samma med detta skinnet här, är lejskinnet. Åh, det är kul, ja, faktiskt. Det är så. Det är helt sånt. Det må vara det. Ja. Ja. Fordi... Men är det en annan style på den? Ja, det är en annan style. Det är sån svart. Åh, är det? Ja. Men man ser, man ser. Tror du det? Jag måste se. Åh, jag svettar nog bara på någon Galaxy OG jag fant. Och en Recon Expert i samma game. Och det var den andra stilen då. Blir den andra stilen. Ska vi bruka den andra stilen av Aura? Ja, jag måste se på hur den ser ut. Vad landa ser hur den ser ut. Är det den? Ja, den är den andra stilen av Aura, men det andra. Ja, då kan jag bruka den andra stilen av denna. För den här är också en annan stil som är svart. Ah, ja, ja, den visste jag, den stilen, ja. Ja, för då har begge to svarta, vi gör det. Ska vi gå in med sniper shootout? Snart. Och jag kan se det. Jag kom bara i en lobby med sweats helt random, Leo. Hva er dette her? Nå svetter jeg med olje i håret mitt. Hva skal vi spille? Sniper shootout, duos, den sniper shootouten. Ok, jeg er ready. Hvor mye liv har man? Uendelig, tror jeg, bare helt man... Det er ikke uendelig, da. Vanlig? Ja, det er akkurat som vanlig, bare det er sniper, da. Ok. Og man kan ikke reze. Man kan ikke revive, man kan ikke reboote, tror jeg. Jeg vet ikke om man kan reboote eller ikke, ja. Men jo, man kan reboote, tror jeg. Jeg vet ikke, men man kan ikke revive, da. Ok, her, det var så smart. Og vi har 100 liv, ok, bra. Hæ? Åh nei, man kan se hvor de andre er, liksom. Ja, det glemte jeg også å si. Lilla Heavy. Lilla Bolt. Jeg har Bolt. Deilig. Ok, hva skal jeg oppbygge? Åh, du, det er den andre stylen av Lilla Skolt. Vent, hva? Ja, se, det er OG Skolt Trapper, bare andre style. Hæ? Det er OG Skull Trooper! Vi så løkker i dag! Jeg vet ikke om jeg så det eller ikke, men jeg så ikke det, men jeg kan tro på deg da. Jeg sverger til Gud, altså. Jeg tror... Ok, kan jeg velge hvor vi lander? Vi får uansett bra loot, fordi nesten alle snipere tar like mye, så vi lander. Nei, alle kommer til å lande der. Vi burde lande så mye som vi lander. Misty, da. Misty eller Lazy. Om jeg kan lande på min mark? Nei, du kom hit, kom, følg til meg, jeg må vise deg.
Vi drar, jeg må finne huset. Hvor er det? Ja, jeg sverger til Gud, jeg fant Galaxy og Recon i samme game! Du kan vi dra hit? Vent, hvor? Der, ja. Ja, ok, jeg får en bra landing hvis jeg lander litt uansett. Jeg kommer til å få en kjempebra landing. Det er en person som landet der! En person landet der, jeg så det! Og vi lander ikke der da, vi lander. Vi lander der nå uansett. Og det er siste her, bra. Jeg tar den. Kom, land her. Okay, jag går nu. Jag går nu och snäppar när jag vet det. Jag såg det inte. Vi tog en stor. Shit, där jag blev snäppad. Fy fan, va. Nej, inte swear. Inte swear vlog i videon mina. Åh nej, man kan inte reboot. Man kan inte reboot. Det är så. Du är en så god snäppare. Han är så god. Är det med creamy? Ja. Oh! Let's go! Du må heal, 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 heal. Ja. Nei, jeg døde. Jeg tror det rundt går til... Brøh! Vi lander. Vi spiller ikke det samme da. Sekund til... Ja, men vi fikk en lim da. GG. Vi spiller ikke dette her fordi at... Det er så mange sweats her. Oh my god, vi kom i en OG også, men... Var det lilla skulltrooper du fant? Ja, bare den andre stylen, så der OG. Kan du gå back til lobby? Ja, det gjør jeg nå. Heldig, ass. Og... Galaxy. Oh my god, Galaxy Recon. Lilla skull, OG skull, mener jeg. I en dag! Eller begge av oss fant i en dag. Oh my god, så lucky. Beste dagen ever. Hva hører jeg her? Du, kan vi spille Classic Loot? Ok. Vi har... Men hva er det parker til dem? Fordi vi trenger ikke... Eller mute dem bare, de to andre. Bare mute dem. Jeg synes det er med at vi er i parker-channel. Åh, akkurat som Dan til en som ønsker en jentefyrstikk. Det er en gammel dag som har lagt en video en gang. Gummy Wero. Gummy Wero. Ja. Kom, jeg kommer tilbake straks, dere. Ok, jeg kommer fort. Jeg er mor. Hvis dere ikke vet det, jeg har aldri møtt denne duden i virkeligheten. Bare som dere skal vite det. Jeg møtte han via en venn. Jeg har ikke peiling hvem han er, ok? Ja, så dere bare vet det, folkens. Jeg bare sier det. OG Galaxy, ass. Oh my god. Ok, tilbake. Takk, bomba. Hallo? Hei, bra, nå hører jeg deg. Ja, nå skal vi mute de to. Ja, bare mute dem. Nei, de er ikke mixt, de er ikke mixt, det er ikke mixt. De er for at vi kan vi lande retail. Ja. Nei, nå tror de at vi drar retail. Gå til annet sted. Nei. Vi tror at vi går dit, så land. Nei, vi bare går dit, bare går dit. Så navnet ditt er Visha? Ja. Ja, jeg må bare huske det. Du vet Oscar? Ja. Han i klassen vår. Han var litt frekk den dagen, husker du? Jeg vet ikke. Mener du han i 4C?
Ja, han där som var nej. Eller vänt. Men han ny eller han som var från första? Men han där är ny tror jag, för han gick på skolan nu för. Vad gör du då? Jag tror du det då. Ja, vad var det som skedde när Oskar gjorde någonting? Sin. Jag husker det inte när vi spelade samman. Jag husker en gång. Åh, det är vännen min, det är vännen min. Ja. Okej. Okay. Han är snill. Hej. Hej Kassin. Jag lager en YouTube-video, jag. Hej Kassin. Åh. Men bygge bomber meg igjen! Hvorfor, ja. Vær til søndagen. Jeg brenner igjen. Hæ? Det er så mange her, det er så mange her på meg. Jeg er bomber dem vekk! Åh, jeg rakk ikke å inn på dem, så du får ta den lille her. De bygge bomber meg, krakka dem under tyven, jo. Åh, så bra combo backbling du har. Fick jag någon friend request? Nej, det fick jag inte. Det är bra. Oh, det vapnet du har, det minner mig bara på OG Champions League season 4. För där där spelade jag. Samma där tactical SM. Så har vi bare tar en ny runde, tror jeg. Ja, vi tar bare en ny runde. Ok. Jeg bruker Rebirth Raven sine glider. Skal jeg bruke glideren til Rebirth Raven, eller ikke? Nei, det er ikke viktig. Åh, den er så kul. Ja, jeg bruker ikke den. Hele trioen bare ble finishet. 40 ping er jeg på, 50 fps, mellom 50 til 62, 58 til 61. Egentlig hvilken skole går det på? Hvor lander vi? Vi lander... Lazy. Ja, I accepted your friend request, Spend a Pro, and I'm making a YouTube video. Skal vi gå på... Yeah, you can join, maybe. Vi sa if you kill han, han kommer til å, han kommer til å lure deg. Skal vi bare gå på party channel nå? Nei, bare mute han. Greit da. Ta den, kom hit, kan du hjelpe meg, det er en pump her. Nei, han tok den. Så er den der i lufta. Han tok den min. Takk. Thank you, thank you. Hvilken skole går du på?
Jeg? Ja, du. Og jeg går på nøkkelvann. Å ja, nøkkelvann, ja. Minigun! Jeg fikk en legendary chest her nede. Det er personen! Legendary chest, legendary chest! Det var her, legendary chest! Legendary chest! Rocket launcher! Fikk en rocket launcher. Og 6 minis. Åh, jeg må myte oss. Jeg myte oss med en plopp. Jeg myte oss med en plopp. Er du død? Nei, det er som Ben Crow død. Han der Recon Expert er her. Åh, jeg ser han. Han er ved deg. Han er du død? Bonnie. Hvem er han der? Det er han. Det var han som hadde meg. Du kan kikke han. Det er folk her. Det er folk her. Det er så mange folk her. Ok, de cracker bilen min. Hjelp meg, de hittet meg ni. Hjelp meg! Sitta i helvete, han er bra i. Vi kommer en ting som blir vært med meg. Hvor mye skudd har de, bror? De har dødt så mange, men jeg kan RPG-e dem til døden din. RPG-es! Reconen. Krakai. Jeg skal kille dem sånn. Au, jeg har tre liv! Vent. Jeg har en smart idé. Ta minsene. Jeg har penger. Skal jeg få bandits også, hvis du har nok til meg? Nei, jeg har ingen. Så jeg har den. Her skal jeg. Nei, gud! Hvorfor ikke gjør det? Ups. Vent, du skal rappe her der. Han er solo! Skal du gå her? Går du mot oss? Jeg fucking killer deg. Åh, du jævla mus. Mora knuller! Hva sa du? Åh, denne drepte meg! Mora knuller! Hvem er det? Åh, Pump ser så kul ut! Tenk hvis det var ordentlig hardt ut her. Egentlig er vel gaming på dumt fil, jeg. Ja, vi... Ja... Eller skulle vi dit? Jeg liker klart. Vi er så mange. Ringen kommer, og vi er skudd. Bro, han stoppet og reset meg på et sekund, så ble jeg ikke reset ferdig en gang. Det må være noe uheld. Nei, vi må få reboot nå. Han tok pumpen. Bro. Han tok pumpen min. Jeg skulle si til han. I need weapons. Weapons, please. I do not have any guns. I do not have any guns. Hey, G. Han er nede. Bra. Crap, ass. Give me my loot. I need a burst. Hey, da. Kan du få sniper? Jeg kan ta en blå en for deg. Kan jeg få en blå jarn? Hvilken blå jarn? Kan jeg get a blue jar? Det er en blå der. Ok, da tar jeg en. Ok, I can take them. Kill me! Take the reboot. Ok, stormen kommer.
Vi må hente looten litt fort nå. Oh, nei, han stoppet den, oh my god. Det gjør han egentlig hele tiden, mann. Han gjorde det med meg også. Bra! Den båten der. Ta minigun og shotgun. Og... Det er minigun sprayer han. Jeg cracka livet av han, mann. Bra, den recallen har vært så hård. Okay, I've added fresh guns. Look at fresh. I've added fresh. Resume. Jeg kan ikke. Jeg har ikke kallet. Yeah, du kan ta rebooten min. Bro, little drippy. Ja, nei, Bonnie! Jeg hjelper ingenting. Men han har 3 kills, det er bra. Da hjelper han litt. Ditt. For det er det musikk med Butterbarn og greia. Ja. Ah, den musikk. Ja, den musikken. Ja, musikkliste. Hvordan klarte vi dette? Det er bare vi er best i gamen. Der er en dude der! Oh my god, han sprayer helt fra risky jo! Hvor er det bakfra han sprayer? Du kan reboot meg i The Spire hvis du kunne. Ja, jeg skal dra i The Spire. Come on down to the bottle bomb! Hvordan klarte du? Du, jeg må gå det helt fint. Kom her. Vi må bare finne lu til deg. Hæ? Vi må bare finne lu til deg. Ja. Ok. Obey. NPC. Oh my god! Du kan droppe grå pistolen din, mann. Nei! Nesten nå! Wayo! Wayo! Nei! Jeg er stolt, og jeg er bare glad for at du så hva jeg gjorde med han duden der. Headshotet han. Jeg var glad for det. Ja, skulle du... Ja, bare ta på don't fill.
skjedde, mann? Og jeg skulle adde Galaxy-skinnet, du vet. Husker du det? Jeg fortalte deg om Galaxy-skinnet jeg fant. Ja, om det. Jeg adda han, jeg skal adda han. Jeg sendte friend request til han, han er ikke responda. Men har du hatt på dumt fil i Classic Loot? Jeg bare returned til lobbyen for å sjekke hva han har loadet inn. Og jeg bare... Jeg rakk mobilen min! Princess Flop Flop Fresh. Du, endelig, hvorfor svarte du? Hvorfor svarte du ikke? Hæ? Du bare snakket ikke. Åh. Vent, vi skulle game Classic Loot Don't Feel. Nå, det er borte! Det var den siste runden vi spilte! Den aller siste runden! Lol. Da spiller du USA. Den siste runden av Classic Loot! Oh my god! Kødder du? Så lucky er jeg i dag. Så lucky! Ja, nei, kan ta. Jeg liker den musikken, jo. Dolly Parton. Du, jeg så en ekkel video, da. På tuta. Rebella Parton. Hva gjør Bella Portion sin? Søkt ut. Brøh! Ok, hvor lander vi? Ja, hvor lander vi? Vi lander Craggy, tenker jeg. Craggy. Craggy Cliffs? Ja, Craggy Cliffs, ja. Og jeg vet hva titlen skal, til videoen skal være. Den heldige, den my lucky day. Fortnite! Det er ikke en tag i den etter Fortnite, ja. Og søren, hvordan man sier Fortnite, skal jeg skjønne det fort. Man sier noe ting med, det blir på V i hvert fall, jeg husker ikke helt hva jeg har vært. Og Craggy Cliffs er en av de beste dropspots. Kan vi lande det huset her, sammen? Ja. Mens vennene mine sier vi skal ikke lande i samme hus. Og jeg driver litt selv det. Jeg liker å lande på et hus med teammates av mine, du vet.
Og den personen, den personen, den personen. Han har armer, han har guns, han har guns. Han hadde ikke guns. Hadde han guns? Nei. Åh. Det så ut som han hadde det. Jeg skal fortelle deg noe veldig morsomt på YouTube, og jeg skal fortelle deg noe morsomt. Hallo? Ja, ok. Hva da? Ja. En gang jeg gikk i bot-accounten min, men jeg var ikke i bot-lobby. Siden pro-accounten min var party-leader. Jeg klarte å pickaxe en hel duo! En hel duo klarte jeg å pickaxe. Kult. At det ble finishet med pickaxe. Men en av dem var 2-hit, en av dem var 1-hit. Så jeg pickaxe dem. Oh my god, det var en av de beste tingene i hele verden jeg har gjort. Jeg går nede her for lowgrounden. Jeg har en grønn pump. Grønn pump. Jeg fant en blå primal shotgun. Jeg liker ikke primal så godt, så... En grønn makeshift, fant jeg. Ok, jeg er bare en grå. Jeg bare stikker fra enemies. Ja, så, nå finner man mechanical parts på bakken. Det er så bra. Endelig, det nye. Sist det begynner å bli litt bedre. Jeg hatet den kjempe mye før. Jeg tenkte egentlig, skal jeg quitte Fortnite eller ikke? Men jeg bare ventet til oppdateringene. Det blir så... Det blir kjempebra. Og mammaen min sa kanskje at det blir så stiv. Det skulle bli knallbra. Vent, kan du gi meg sånn 4 mechanical parts? Jeg skal lage en blå pump. Jeg har ikke noen. En asern. For det kan hende du kunne få den blå pumpen, kanskje, ja. Og det er en siste, jeg visste ikke om en plass som skulle gå ut her. En psycho, oh my god. Bunker chest, jo! Åh! Kan jeg ta den? Ja, den er trash! Ja, jeg har ikke så bra loot, ser du meg. Kan jeg få denne? Ja, det var min. Du kan få den til å gå. For da kan jeg crafte en annen. Ja, bare gjør det. Da kan du få den. Nei, ikke den. Jeg har aldri nytt i her. Jeg liker ikke den. Den er litt trashy, faktisk. Ikke jeg heller. Jeg liker den ikke på løsning. Du liker recycler. Sprayer den. Jeg skal få folk til å høre dinosaurlyder. Den kjære motorsykkel i Bøler 2021. Hvor er dem? Jeg kan treffe dem over, jeg kan treffe dem 160, for jeg har to bunner. Folk! Back up! Please, hjelp meg! Det er ikke åpnet! Nei! Nei! De er her! Kom igjen, hva? Crappy dogter! Er de? Bro, hvorfor er jeg dem? Men de høyt meg, de hvordan så de meg? Barnade. Du, det er en veldig ekkel video som jeg fikk. Hva er videoen? Ok, du, søk på TikTok, ok? Ok, oh shit, ok. Søk på don't. Vent, skal jeg skrive don't? Ja, som engelsk. Don't. D-O-N-T. Ja. Dot, som punktum. Ja, jeg vet. Report. Vent. Report. Jeg fant ingen. Jeg fant R-E-P. 0 R-T. Nei. D-O-N-T dot report. Og der, er det dere har skrivet nå? Ja. Skriver du me, M-E
Ja. Ikke mellomrom, bare ME. Ja. En punktum. PLI. Ja. Og bare skriver han lazy. Ja, PLI, og så skriver du SS. Ja. Da kommer den ekte. Vent, hvordan ser videoen ut? Er det en... Nei, det er en bruker. Det er en bruker. Han har ingen videoer, men du må se på. Det er liksom live photo bilde da. Liksom brukerbilde. Sånn ekte. Hva ser du i helvete? Ai! Jeg fant den jo! Ja. Ok. Hvor mange følger han? Han følger ingen jo. At en lille tjokken. Hva søren? Du vil lande her. Jeg vil lande der, ja. Hvis det er chesten der, kan jeg få chesten, siden det er andre floor loot der. Så du videoen? Jeg så ikke videoen, men profilbilder, jo, hva søren. Hva søren er det lille dirty minded greia der for noe? Du er helt, stemmen din er helt lik, bare at du er, stemmen er helt lik som en i en på skolen min. Det er bare at du er snill og det er ikke han, han er slem. Ja. Det er litt som han, det er bare du er snill og det er ikke han. Jeg tror du er en av de to stykkene av alle friendsene mine i Fortnite, som tenker at jeg har samme stemme som en de kjenner. Brø. Kjempe rart. Vær snill! Harpungen, det er faktisk litt bra. Jeg vet, jeg har ført kjempe overpower med den. Med flopp. Og mechanical parts. Og den trenger jeg nok for å lage en pump. Jeg kunne crafte det nå, ja. Så flytter jeg på meg nå. Sånn, guys. Det kommer sånn fisk. Det kommer fiskstikk, det kommer på bildet mitt og var simp. Det er sånn, det er en task, det kommer å bli en bilde av... Vent. Fistik, som sa. No! Fistik, den sinte fistikken, mener du? Ja, hvis du spiser en fisk, så kommer det til å komme opp en sinte fisk. Vent. Hva? Jeg skal prøve å spise stinkfisken. Health is full. Jeg er en smart idé! Fireflies! Jeg kan ta litt damage med den, du vet. Kommer ikke noe sånt på meg? Cuttlefish! Let's go! Jeg lagde brønn. Hva går opp med deg? Jeg prøvde å ta damage, så jeg kunne fikke det ut. Det prøvde jeg på, så det kommer ikke. Fjerning! Prøver å være litt weird her. To spots, let's go! Jeg fant... jeg har stinkfish, ja! Det kan jeg gjøre! Den er stinkbomben min! Stinkbombs! Jeg har fått en lilla svømfish. Kast du stinkfish på den bilen der, for det stinker så mye som det. Favorittgrønnen min i grønn! Oh my god! Took damage! Jeg har så mange gems, men det er så dårlig. Den profilbilden var helt dårlig. Du burde ikke pushe... Du! Skal jeg ta denne her med til deg? Nei, denne her. Ja takk. Jeg tar den min. Det må jeg bare spise slurpfish. Ta denne. Slurpfish, ja, det er gamen, ja. Det glemte jeg. Så nå har jeg tatt hoppflopper. Nå kommer jeg. Bra. Folke? Folk? Jeg gjør sånn, en big brain teknikk. Folk her, det er hvor mange folk her nå. Jeg skal gjøre turnerkjus. Han er her inne, jo! Han prøver å spille livet av meg, mann. Jeg skal gjøre klassisk turnerkjus. Nei! Jeg prøvde virkelig å kille dem, jeg!
Scrap med gas cannon. Nu tog du min granne på. Den brukaren der er. Report. Report account. Profilbilder. Sånn, jeg reportet den. Brukeren, don't report me, please, brukeren. Brrrr, 40 000 kalvere. Nei, jeg... Han var så weak! Han ble sikker. 17 var der, han. Du, kan jeg se en annen bruker som er kill? Vet du hva? Kan du vise deg en annen ekkelvideo? En annen hva? Ok, søk på Dant. Små bokstaver? Ja, Dant. Ja. Understrekk to ganger. Vent, mener du... Vent, jeg vet ikke hvilken understrekk. Det er liksom minus bare langt nede. Ja, den. To ganger. Report. Report. Jeg vet. Understrekk. En gang. Ja. Mm. Og så please. Og den har det første videoen. Han har en video. Don't report PLS, ikke sant? Ja, please. Se på den. Se den. Ja, nå søker jeg. Don't report, please. Hvor mange følgere har han? Jeg skulle ikke... Ja, 3201. Åh. Og den første... Han har en video. Han har en video. Åh! Jeg fant det kjempebra igjen. Den har tre videoer. Det viser en mann som skisser en mann. Det ser psyk. N-I-B-B-A. Juffat. Nei, ikke den. Men da fant jeg ingen andre. Vent, åja. Nå vet jeg hva slags feil jeg gjorde. Understrek. Jeg la meg i tre. Fy faen, jeg var oppe i vannet. This is a loser root. Loser root. Loser root. Loser. Yes. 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 Jeg klarte det. Ja. Shit. Åh, fy. Det var bra. Det var det jeg ville, så kunne du se. Det var bra. Shit, altså. Det var det verste. Shit, altså. Hun ser som loser root, faktisk. Jeg skyter med revolver, jeg. Hello, my G. Kan jeg få lille primal rifle, please? Jeg virkelig vil drepe den. Lille, kan jeg få den, please? Hopp, nei, jeg... Se på livet mitt, bro. Ja, jeg tar den.